Slik. Da er vi klare til Det er jo faktisk nest siste økt, det her, da. Vi sender rundt, ja. Kjendisstoffet. Nest siste økt. Neste gang det blir tirsdag, da tar vi repetisjon og det de måtte føle for. Kom gjennom med forslag, da, slik at vi kan ta ting som de eventuelt er litt usikre på. Gå grundigere gjennom det. I dag skal vi først og fremst se på Vi skal repetere litt, men vi skal se på kryptovaluta i praksis. Altså hvordan bruker vi det? Først og fremst skattemessig. Hvordan behandler vi det skattemessig? Hvis vi er så heldige eller uheldige å ha kryptovaluta, hvordan kan vi håndtere det skattemessig? Det er ganske viktig. Ikke for de små summene de har, men litt større summer, så er det viktig. Du repeterer litt Ethereum og ICO, altså denne spesielle finansieringsordningen. Vi skal også se på andre konsensusmodeller enn Proof of Work. Det har vi vel ikke snakket om, så vidt jeg vet. Vi har snakket om Proof of Work. Det er jo Bitcoin sin konsensusmodell. Den er jo viktig. Den er viktigste. Men det er andre modeller vi også skal se på. Og så skal vi se litt på regulering. Så de forresten Det var jo en lang video, da. Den Lessig-videoen. Vi har kanskje ikke sett Har dere sett den? Nei. Vi skal ta hovedpunktet i. Men hvis de har tid, så anbefaler jeg jo videoen. For han er en glitrende foredragsholder. Larry, eller Lawrence Lessig. Og er en av de viktige personer når det gjelder internettutvikling, internettregulering. Kjempeviktige. Og så skal vi til slutt se på kan vi bruke blokkjeder til andre ting enn penger og verdioverføring. Så skal vi ta og se på et eksempel. Vi skal også vi skal regne litt på skatt. Vi kommer så langt. Men først tilbake til Ethereum. Jeg sa vel at Ethereum nesten bare ble brukt til å lage token. Det stemmer jo ikke helt. Jeg har en figur her ifra i fjor høst. Han er 1 år gammel, så kan jo ha forandra seg. Men da ser vi at halvparten av bruken Her er en analyse av 30 millioner transaksjoner. Så det er ikke hele bildet, men det gir et godt bilde. Halvparten av bruken er knyttet til å lage nye token. Token er en slags valuta. Token er en representant for et eller annet. Dette et eller annet kan jo være egentlig hva som helst. En token kan representere en aksje. Kan representere en bil. En del av en bil. Det er jo egentlig litt klisjémessig bare fantasien som setter grenser. Token kommer til å bli viktig framover. Fordi mer og mer vil bli representert. Eierskapet blir representert gjennom token. Eierskap til fysiske ting. Men ikke bare fysiske ting. Så halvparten er da den typen. Resten, halvparten av de 30 millioner transaksjonene, de dreier seg om vekslingstjeneste. Laga ved hjelp av Ethereum. Både desentrale vekslingstjenester og sentraliserte sentrale vekslingstjenester. Det deler seg omtrent akkurat midt på. Så det er hovedbruken av Altså hvis vi ser på transaksjonene, så er det da Ethereum blir brukt i. Men det er nok denne delen som har fått mest oppmerksomhet. Og det er jo her de såkalte ICO-ene har foregått. Det er jo gjennom Og selger den der standarden, Ethereum-standarden, som heter ERC20. Der det er voldsomt lett å lage nye token, ny valuta. Jeg må vise deg den figuren der, for dette er god illustrasjon av mye av svindelen og problemet med ICO. Det starter ut voldsomt bra, ofte,
med at noen publiserer et såkalt white paper. Noe lignende som Bitcoin white paper. I hvert fall en prosjektbeskrivelse. Den kan se flott ut. Når det så kommer til nærmeste produksjonsfasen, så ser de at den relativt vakre hesten begynner å få litt, begynner å glippe litt der. Og når vi kommer til, det faktiske produktet, hvis vi hele tiden ikke kommer så langt, mange kommer jo ikke så langt, så ser de jo alle hva som har skjedd. Det stopper ofte med flotte planer, og så blir det ikke noe mer ut av det. Og det, her er en oversikt over ICO-markedet, om jeg vil. Mer enn, denne undersøkelsen påstår at mer enn 80% er regelrett svindel. Hverken mer eller mindre, rett og slett svindel. Og så har du knappe 20% da, så ikke nødvendigvis er svindel, men så likevel feiler av andre grunner, altså feiler av ukjente grunner, gone dead, jeg vet ikke, sovner bare inn, eller, og da har du gjenstår 8%, og vi er nye i 3,8% av totalen her, så kan karakteriseres som suksess. De kommer i mål med det de har sagt de skal gjøre, og det virker til synlatende. 1,6 promising ser ut så at det kan klare seg. Så vi er nye i 5-6%. Så hvis de, og det må de ikke gjøre, hvis de skulle sette penger på det her, et eller annet prosjekt her, da kan de rekne med at det er 5-6% sjanse for at de får tilbake noe. 94-95% for at de taper penger. Opp til dere. Det er klart, vi gjør ikke det. Men når det er sagt da, alle problemer med ICO, så finansieringsmåte, så er det likevel interessant ting, og det er en viktig innovasjon likevel. Så hvis en hadde klart å fått opp, fått vekk svindel for bedre kvalitet på kvalitetssikring, så tror jeg dette, og du må også møte i hvert fall et minimum av reguleringsbestemmelser, så er dette en interessant finansieringsmåte. Vi tror jo kanskje at den ordinære, VC står jo da for venture capital, den vanlige måten å finansiere i hvert fall IT-prosjekt i, vi får si USA og Silicon Valley da, mindre grad i Norge, men det finnes jo denne type i Norge også. Husk at det er ikke 100% suksess her heller. De som er investorer, de rekner kanskje ikke med at ett eller to prosjekt av de 10 som de finansierer lykkes. Du kan jo lure på hvorfor er de villige til å satse midler hvis bare 10-20% blir vellykket. Og grunnen er jo at hvis de bare får en kjempesuksess, så betyr det lite om de 9 andre svikter. For da vil de sitte til med så mye likevel. Så gevinstpotensialet er voldsomt høyt, derfor er det for så vidt nok med 10-20% suksessgrad. Konsensusmetoder. Konsensusmodell og metode er jo, omfatter jo mer enn akkurat den biten her, men dette er den viktigste delen av konsensusmodellen. Og i Bitcoin er det proof of work. Du må vise at du har gjort din arbeidsinnsats, og den arbeidsinnsatsen det er å rekne så fort du kan for å finne et svar på en oppgave, en hash. Utfordringen, helst finner det først. Og mange andre kryptovaluta bruker denne metoden. Det er den mest brukte metoden, og det er den per
dato, sikraste metoden for åpne system. Det er en del snakk om et alternativ som heter proof of stake. Så da oversett betyr bevis og eierskap eller eierdel i systemet. Ethereum har sagt at de skal gå over fra proof of work til proof of stake i framtiden. Jeg vet ikke når det blir, for det er krevende øvelser der. Det er en del hinder i vegen, men de har planer om det. Det finnes andre som alt bruker varianter av proof of stake. En variant er delegated proof of stake. Blant annet brukt av EOS, ganske stor blokkjede. Denne tror jeg ikke vi skal bruke noe særlig tid på, ikke så mye brukt. Men Byzantine Fault Tolerance er et sentralt begrepp, og det er brukt i en del varianter av denne, er brukt i en del kontrollerte blokkjeder. Det blir ikke brukt i åpne, den kan ikke brukes i åpne blokkjeder, men i kontrollerte blokkjeder, ofte basert på IBM sin Hyperledger. Den er ganske vanlig. Det finnes ulike varianter av den bysantinske eller bysantiske feiltoleranse, så da direkte oversett. Federated Byzantine Agreement, Ripple, Stellar, Libra kommer til å bruke en variant av bysantinsk feiltoleranse. Vi kaller det leader-based, men uansett, det er BFT, så da er forkortelsen her. Den er, det er en viktig konsensusmodell for kontrollerte blokkjeder. Så det er noe til slutt som heter proof of proof, som enda ikke er, er mest på tankestadiet, forsøksstadiet. Men ideen er at hvis du nå har i blokkjeder slik som Bitcoin, så er kjempesikker på grunn av den enorme energibruken. Hvorfor ikke bruke den til å sikre andre blokkjeder? Ideen her er at da tar du et stillbilde, snapshot av blokkjeden på et visst tidspunkt, og så lagrer du det på Bitcoin-blokkjeden. Dermed har du en sikkerhet at frem til det punktet der du tok det tilstandsbildet, så kan du garantere at det ikke blir gjort endringer tilbake. Det er en interessant tanke, fordi da kunne Bitcoin og den massive energibruken også ble brukt til andre ting, andre blokkjeder. Om det skjer, vet jeg ikke, men det er en interessant tanke. Det er en tabell som oppsummerer ulike egenskaper ved de ulike konsensusmodellene. Du ser proof of work er det som heter permissionless, altså fullstendig åpen. Proof of stake kan være begge deler. Ja. Jeg vet ikke om vi sier mer om det, men vi skal ta de to viktigste konsensusmodellene for åpne blokkjeder, vil jeg merke. Åpne blokkjeder, fullstendig åpne. Det er proof of work, selvsagt. Du må vise tid og arbeid, her er det innsats og energi, for å få lov til å lagre data. Viktig her er den eksternalisert konsensusmetode. Det vil si, sikkerheten ligger utenfor selve Bitcoin-systemet. Sikkerheten baserer seg på bruk av elektrisk kraft, og det er ikke noe som er på sett og vis bygd inn i Bitcoin-systemet. Du er avhengig av noe som er utenfor Bitcoin-systemet. Viktig. Den store utfordringen er jo selvsagt det store energiforbruket. Det er
Det er klart en utfordring, og ikke minst i dagens klimadiskusjon. Hvis dette kan foregå med fornybar energi, og hvis det da ikke fortrenger annen bruk av fornybar energi, det er jo vanskelige ting da, så er det jo ok. Altså hvis alt dette kunne vært drivet med fornybar energi, så vil det da ikke være noe stort problem, kanskje. Men i dag er det jo et problem. Både fordi mye av dette skjer jo ikke med fornybar energi. Og hvis det skulle skje med fornybar energi, så kan vi jo tenke oss at den bruken fortrenger annen bruk av fornybar energi. Slik sett så er det jo litt uheldig at vi i Norge har egentlig sett inn stopper for denne aktiviteten. Jeg tror vi var inne på dette med elavgift og regjeringen som foreslo å ta vekk den fordelen for bitcoin-mining, bitcoin-graving, som vi nevnte da. Vi har jo ikke vedtaket det, sant? Men det er nok, det kan virke som de var også lure, for bare med å si at de skal vurdere det, så stopper det nesten over natt. Så i dag er det nesten ikke noen aktivitet i Norge. Og alt som skjer i Norge, skjer jo med fornybar energi. Så det er jo litt synd på den måten. Proof of stake går ut på, hvis du vil lagre i ny blokk, så setter du av et depositum, egentlig. La oss si at Ethereum går over til proof of stake. En av dere har lyst til å delta i dette. Du eier en del Ether, for eksempel. Da satser du satser for eksempel 100 Ether. De blir sett på et depositum. De blir låst. Og du får lov å lagre den neste blokken. Hvis du prøver å lure systemet, så risikerer du å miste alle Ether. All valutaen din. Hvis du derimot oppfører deg fint og gjør det som er forventet, så får du en belønning. Slags renter, kan du si. Du får noen få Ether. Det er en interessant konsensusmodell, fordi han bruker ikke, så å si, ikke energi. Og så er det noen store utfordringer knytt til proof of stake. Det viktigste er kanskje det som heter nothing at stake. Altså, du risikerer på en måte ingenting. Og det koster ingenting å skrive om historien. For den modellen har svakheten når det gjelder forsøk på svindel og omskriving av historien. Altså double spending, den type problem. Hvis det skjer en forgreining her, hard fork, i bitcoin, eller i en proof of work kia, når det skjer en forgreining, så må graveren bestemme seg hva forgrein skal de rekne på. For eksempel når bitcoin ble splittet i bitcoin cash og bitcoin, vanlig bitcoin for 2 år siden, så måtte graveren bestemme seg hvorfor en skal vi nå jobbe på. De kunne jo eventuelt si at ja, okay, vi jobber på begge to, vi vil grave på begge to. Det kunne de gjort. Da hadde de brukt halvparten av ressursene sine på hver kia, for eksempel. Men de måtte ha gitt avkall på en del av rekningkraften på den ene greinen. I proof of stake så kan du satse på 2 hester. Altså, i proof of work kan du egentlig ikke satse. Da må du satse på 1 hest, 1 grein. Hvis du skal ha full utnyttelse. I proof of stake så kan du ri 2 hester samtidig. Å ri 2 hester samtidig er jo vanligvis ikke noe særlig gunstig. Og problemet her er at det koster deg ingenting å ri 2 hester. Du kan
satser eteren din på begge kjeder, begge forgreininger, uten at det koster deg noen ting. Dette er et kjempeproblem. Så fortsatt ikke finnes gode løsninger på. Og et annet problem, hvis det skulle komme en løsning, så faren er at det blir så komplisert at det i seg selv er en sikkerhetsrisiko. Det her, det geniale med proof of work og bitcoin er, det, selv om vi har litt problemer med å forstå hvordan det virker, så er det egentlig kjempeenkelt. Det er ikke noe hokus pokus, det er bare en måte å finne det der svaret, rekne så galne og pøse på med utstyr egentlig. Reknekraft. Det er ikke noe hokus pokus. Men proof of stake og de andre, der blir det straks mer komplisert. Så nothing at stake er et kjempeproblem. Så mange vil si at de har løst det. Jeg tror ikke det er rett, fordi når du kommer opp i store verdier, slik som på størrelse med bitcoin, så vil angrepet bli tilsvarende tøffe. Og da får du virkelig testet systemet. Det er da du ser om det holder mål eller ikke. Det andre problemet med proof of stake er at det kan fort lede til sentralisering. Det er en modell som åpner for, altså til mer av valuta enn du eier, til mer av valuta enn tjener du. Altså, the rich gets richer, er da slagordet. De rike blir rikere. Så det er en konsensusmetode som fører til større ulikhet i fordeling av valuta. Og det åpner også for at vi kan få banklignende virksomheter. Man kan tenke seg her at for eksempel vekslingstjenesten, de som da er involvert i mye av den valutatransaksjonen som foregår, de kan jo tjene en del, god del på å på en måte, delta i dette spillet. De har ofte store beholdninger og eter, enten på grunn av kundekonti, eller at de selv holder på det. Og hvis de da bruker det til å delta i proof of stake, så kan de tjene ganske bra på det. Så de store blir da større, og du kan få utviklet et slags bankvesen innenfor kryptovalutaen. Og det var jo ikke akkurat da som var poenget med kryptovaluta da. Skulle jo fjerne bankene, vekk med det gamle. Så da er vi på en måte litt tilbake til da det hele startet. Sentralisering er i hele tiden på en måte den store trusselen for kryptovaluta. Og det er så hele tiden ligger bak og spøke. Men uansett, det er jo bra at noen jobber med dette og prøver å finne løsninger på det. Det er det, for all del. Og så blir det spennende å se om Ethereum klarer det. For det er jo Ethereum som er størst her, og deres overgang vil bety mye. Vi må kort repetere reguleringen. Dette er et bra bilde fordi de har hørt denne her fabelen om fem eller seks blinde menn og en elefant. Så skal de beskrive hva er det de kjenner på. Altså, det blir mye forskjellig her. Og sammenlignet med kryptovaluta. Det blir definert på ulike måter, fra land til land. Det gjør at det også er ulike regulering. Ikke noe enhetlig system. Vanskelig da å få i hvert fall global enighet om hvordan skal dette reguleres. Og det er jo da å forstå problemet og utfordringene sett ifra styresmakten. Siden dette er noe de selv ikke kontrollerer. Og det er jo da faren for kriminalitets største bekymringen. Men også da at her er det egentlig penger som er helt utenfor sentralbanken sin kontroll, altså myndigheten sin kontroll. Hvitvasking blir jo løftet frem. Det er jo enormt fokus på hvitvasking. De har vel måttet identifisere dere på nytt i banken, har de da? Eller må gjøre det?
Alle banker er pålagt nå å sjekke og fornye identitetskontroll. Alle kunder. Kan hende hvis det ikke er lenge siden de åpner bankkonto, at det holder. Jeg vet ikke, jeg trodde alle måtte gjøre det. For dere og for oss er det jo greit, men dette gjelder jo alle. Om du er 99 år, sant, og ikke kommer deg noen plass, så er du da tvinget til å gå i banken og identifisere deg. Mange må gjøre det. Har ikke du fått... Nei, det er voldsomt dårlig informasjon om dette her, men... på noen banker så sier jeg at nå har du en vika av det. Og hvis du ikke har gjort det innen en vika, så blir bankkontoen din stengt. Det er ganske alvorlig. Nei. Nei. Det er sviktende informasjon her, og det er jo selv eldre, altså de som ikke har, ikke bruker nettet for eksempel, fordi nå har jeg ikke sjekket, jeg har sett at Sparebanken Vest, jeg har jo konto i, på samme måte som kryptovaluta, så prøver jeg flest mulig banker, jeg gjør jo ikke det, men jeg har mange banker. Jeg ser at Sparebanken Vest, de har sagt noe at alle må gjøre dette innen 8. desember. Du kan laste opp bilder og pass eller førerkort på nettsiden der. Men hvis du da ikke bruker internett. Mange eldre har jo heller ikke gyldig legitimasjon. Mor mi, hun er 88, blir 89. Har ikke pass, eller passsenere gikk ut for 10 år siden. Hun har ikke førerkort, hun hadde førerkort. Hva skal hun gjøre, stakkars? Ja, kan få hjelp av meg da, men altså, det er ganske fortvilende, og det som er synd oppi det her, er at det som da skal være egentlig for å stoppe kvitvasking, da går det ut av litt vanskelig stilte grupper, først og fremst. Og stopper det, at det er jo ikke de som driver kvitvasking, og jeg tviler jo på om jeg ser kvitvasking gjør noe deres kontoer. Det vil jo uansett ikke være vanskelig å sette opp noen kontroller på kontoen, sant? Den gruppen vi snakker om her har ganske forutsigbare bevegelser på kontoen i løpet av året. Du kan nesten ta på kroner og hvor mye som går inn og ut, sant? Det er helt... jeg skjønner rett og slett ikke at... og kvitvasking vil fortsette. Den skjer på andre måter. Nå er det DNB som er i trøbbel. Jeg vet ikke om det er liksom da. De har da de har gått penger gjennom DNB ifra et islandsk fiskeribedrift og da til bestikkelse av et afrikansk land. 600-700 millioner. Ja. Altså, det er ikke bestemor som er problemet. Det er helt andre ting. Og da vil fortsette min teori, uansett hvor du identifiserer gamle og unge. Ok, ja, der var jo litt på siden av, men likevel, kvitvasking er jo nesten hysterisk nå. Så, uten at det egentlig kommer hovedproblemet, at det egentlig løser hovedproblemet, for det er jo klart at det, her er det store, store penger, her er det store aktører. Danske Bank, jeg har nevnt det tidligere før, Danske Bank, det er under etterforskning nå for mulig kvitvasking av, hold ikke fast, 2000 milliarder kroner. Et femtedels oljefond. Og det er stort sett russiske penger som har gått inn i estlandske filialer og Danske Bank. Gjennom mange år. Ja, det er ikke bestemødre står bak her, bare for å si det. Det vil jo være ganske overraskende. Kvitvasking, anti-money laundering, enormt terrorfinansiering, og står jo høyt på lista da, men det er først og fremst denne her, så er AML. Det er to begrep som er helt sentrale nå i finansverden. Det er AML, så det er anti-money laundering, og det er KYC, KYC. Kjenn din kunde, know your customer.
de to begrepene jeg går etter overalt. Og denne nye identitetskontrollen, det er jo da en slags pålagt KYC. Kryptovaluta. Ja, i Norge har vi sett og sagt før at kryptovaluta blir definert som formuesobjekt. Samlet som aksjer egentlig. Så skal vi ta til dette her med skatt, for det skal vi rekne litt på. Så skal ikke si mer om det. Den nye kvitvaskingsloven får store konsekvenser. Den omfatter også vekslingstjenester for kryptovaluta. Nå må du også identifisere deg. La oss si at du vil handle bitcoin og vår venn Sturle i Florø. Sturle Sunde, bitmynt.no. Der har du kunnet handle, du kunne overført, du kunne ha en chatmelding med Sturle, og så blir enig om du vil kjøpe en halv bitcoin av Sturle, og han oppgir kontonummeret du betaler inn, norske kroner, og så spør han etter bitcoin-adressa. Har du droppet lommeboken ditt, for eksempel? Og så betaler du til kontoen du får oppgitt, og han overfører bitcoin til deg. Nei. Ha da? Nei da? Åsted, Norge? Ligger det på nettet? Men var han med på å lure, eller var han? Han visste ikke om det. Oi. Han hadde det, ja. Det var jo litt dårlig reklame for han da. Ja. Han er jo litt i søkelyset før da. Altså, Sturle kjenner jeg jo godt, og han kan jeg gå god for. Men akkurat en slik handel da, det er jo litt ironisk at du må jo faktisk kunne stole på en slik person. Hvis du hadde overført 50 000, da hadde du gjort med 10 000 til han. Så kunne du jo risikere at han ikke hadde sendt deg bitcoin hele tiden. Hvordan skal du... Du måtte nesten ha møtt han fysisk da, hvis du skulle være helt sikker. Og da var du tilbake til den vanlige kontantutvekslingen. Ja. Nei. Ja. Nei, for da har du vært uaktsom, sånn, så... Nei, uff. Det er mye... Men du, denne der må jeg søke opp. Det var artig. Forbud i enkelte land mot kryptovaluta. Men stort sett så er det noe blå her, så er det uavklart, strengt. Men ikke forbud da. Kan bitcoin reguleres? Eller kryptovaluta, la oss bruke bitcoin, for det er hovedtemaet vårt. Også er det den høringsuttalelsen med Meltem Demirers, som vi så i en kort video. Hun snakker jo om bitcoin er tre ting, la hun vekk på. Og hun snakker om nettverk. Bitcoin er et nettverk av noder, maskiner og programvare. Den nivået kan vanskelig regulert og sensureres. På transaksjonsnivå, tror jeg man sier nei. Det er i praksis umulig å stoppe en bitcoin-transaksjon. Men det er jo visse deler av systemet som er mer utsett enn andre, og da er vi tilbake til det her desentral-sentral. Graveaktiviteten konsentrert til Kina, mer enn 50%, noen sier 60-70% av all gravevirksomhet finnes i Kina. La oss si at Kina gjør jo, når de bestemmer seg, så skjer ting fort. Enten det på den ene eller andre måten. Det kunne jo over natt forby den aktiviteten. Og slå hardt ned på det, er det fullt i stand til. Så vil jo sikkerheten bli alvorlig svekket. Vi vil ikke stoppe bitcoin, men da vil jo da svekke sikkerheten. Kunne bli gjenstand for angrep. Så om ikke det er mulig å regulere direkte, så kan det svekkes også på det punktet. Men dette er jo det sterkeste punktet. Det er jo tjenesten som er bygd på og rundt bitcoin-nettverket, som kan og som blir og som vil bli regulert det.
Vekslingstjeneste først og fremst, sant? Det er jo her fiat-penger møter krypto-penger, kryptovaluta. Så her er det jo opplagt at det er behov for regulering også. Men også andre tjenester som bygger på bitcoin. Vanlig bruk av kryptovaluta, jeg sier vanlig, altså hvis ikke du er deltaker i full node med full programvare, så er det jo gjennom en app. Og på app-siden så vet man at det er to valg, to alternativ i dag. Det er Apple, altså iPhone, iOS og App Store, eller Android, Google Play. La oss si at myndigheten finner ut at de vil forby Bitcoin, krypto-appa. Så er det bare to plasser, på en måte er det bare to plasser å gå inn. Ta en telefon til Apple, til Google. Og så vet vi jo at du kan jo laste ned på andre plasser fra også, men da går det jo an. Men du har jo da redusert muligheten ganske mye, bare med de to plassene. Igjen. Sentralisering er åpnet for lettere kontroll, lettere regulering, lettere forbyting. Ja. Vi rekker nett å gå gjennom hovedpunktet til Larry Lessig. Han begynte jo med at han sammenlignet utviklingen i blockchain-teknologi med utviklingen av internett. Och det tycker jag är en god sammanligning och det är en absolut en relevant sammanligning. När internet verkligen tog av på begynnelsen av mitten av 1990-talet så var det en romantisk idé om att detta inte var möjligt att reglera. Myndigheten hade inte möjlighet till att reglera internet. Vart har påstått. Hvis de så begynnelsen på den videoen, jeg vet ikke om de har gjort det, det er en voldsomt kjent tale og en deklarasjon, uavhengighetserklæringen for internett. Så jeg anbefaler ikke å se. Hvis de ser på den videoen til Lessig, så har han et kløpp der forfatteren, John Perry Barlow, leser opp. Han hilt han talen på toppmøtet til World Economic Forum i Davos, der alle verdenstopper blir samlet. Og den er voldsomt kjent. Men han påstår jo der at internett, det er noe som vi vil ikke ha rikka her. Dette er et område de ikke er velkomne i. De kan ikke regulere dette. Ja. Lessig mener jo at den ideen der er farlig, den romantiske ideen om at internett er umulig å kontrollere og sensurere. Vi ser akkurat det samme i blockchain. Blockchain er umulig å kontrollere og sensurere. Myndigheten har ikke noe der å gjøre, og kan ikke gjøre noe. Det er farlig utgangspunkt. Internett, har vi sett, har vært regulert, og det er først og fremst styresmakten i kombinasjon med næringsliv eller business. Så ha tekit kontrollen över internet. Och det samma kan fort ske i blockchain-teknologi också. Och Lessig pekar på att regulering är inte nödvändigtvis fel, det är ofta en bra ting. Nu är ju han jurist så det skulle på en måte bara mangla dem, men han pekar på en del viktiga sidor ved det som är positivt med regulering. Og ikke minst må jeg lære av de 25 siste årene med internettutvikling og de feil som har vært gjort for å unngå å komme i samme situasjon som internett ellers. Og det er, altså stikkordet for det er sentralisering. Makt samlet på noen få hender. Google, Apple, Facebook, Amazon, ja, Microsoft. Ja, vi er tilbake til den. Enorm maktkonsentrasjon, og det er jo den kommersielle delen som da egentlig regulerer og styrer internett. Styrer i alle fall
valbruk av internett for det meste vi gjør. Larry Lessig er kjent for uttrykket Code is law, og i bok som han skrev i 1999, Code and other laws of cyberspace, der han framhever at programkode er også en måte å regulere på. I tillegg til lover og forskrifter, altså juridiske, er opplagt en måte å regulere på. Han peker på normer som en måte å regulere på. Markedet regulerer, altså næringsliv, business regulerer i høy grad, men også programkode. Ja, og selv om myndighetene ikke kan gripe direkte inn i programkode, så kan de regulere på andre nivå, slik at det også får betydning for programkoden. Da stopper vi der. Fortsetter med, det har vært mye repetisjon i dag, men da fortsetter vi med litt nyere ting neste time. Det ligger på sesong 5 og 8 i Norge. Der den gode venn. Den må jeg se. Sturle i aksjon. Oi, oi, oi. Ja, så tøft. Det heter Åsted Norge, altså, den serien. Nei. Men det, det slik true crime slik lignende? Altså, ja, ja. Ja, før var det. Ja, ja, ja. Nei, jeg må i hvert fall se den. Men da må jeg abonnere på Sumo da. Ok. Kanskje jeg skal føre på kurskostnad eller et eller annet. Må da. Det må jo være fullt innenfor. Ja, Sturle, han driver jo Bitmynt nå fra Florø. Han er jo en av få nasjonale vektingstjenester, hvis vi ser på kryptovaluta i praktisk bruk. Vi gikk jo egentlig gjennom det, til eksempel da du, Benedikte, kjøpte bitcoin fra Sturle. I et hypotetisk tilfelle, det er vekslingstjenester som heter Mirai X, så også tradisjonelle kryptovekslingstjenester. Og så kommer det Norwegian dotterselskap som heter NBX, som blir en stor, seriøs aktør. Så det er bra. Og det er interessante, ja, det er mange interessante ting med den der. Det er jo med på å gjøre bitcoin mer akseptabelt når du får aktører som Norwegian eller et selskap som Norwegian eier. Og så også kommer til å føre til at Norwegian kommer til å ta imot kryptovaluta. Så vil det gjøre noe med bitcoin-statusen i Norge også. Det er bra. Interessant her. Det er en av bankene som har kjøpt seg inn i den tjenesten her. Bankene er jo redde for kryptovaluta. Vi helst ikke ta i det. Her er en bank som har investert, kjøpt seg inn. Det finnes tjenester som heter Local Bitcoins, som er handel mellom privatpersoner. Men da er tjenester på nett som gjør det mulig. Den har eksistert for sånn lang tid, er ganske vanlig å bruke, i hvert fall for mindre summer. Det kan hvem som helst, det er en slags fin NO for bitcoin. De er nå også pålagde å innføre kundeidentifisering og den type. Og så har vi har mange store internasjonale vekslingstjenester.
Coinbase kanskje blant de største USA-basert. Kraken er òg et USA-firma. Binance, ja, det er en hel haug. Mange kinesiske. Og hvis de da kjøper og investerer i kryptovaluta, så kan de oppbevare lokalt, altså de selv, i første omgang i en mobilapp. Men hvis det blir snakk om større summer, og det er alltid relativt, hva er store summer her da? La oss si mer enn 10.000 da, i norske kroner, så vil jeg ha anbefalt at de skaffer ikke en såkalt hardware-lommebok. Ser ut som minnepinne, fungerer på en måte akkurat som minnepinne, men da ligger nøkler, de livsviktige private nøklene ligger da på den minnepinne i hermetegn da, det er ikke minnepinne, men og poenget er at nøklene, private nøklene vil aldri forlate den minnepinnen eller den lommeboken. Slik at det vil aldri være i kontakt med nettet. Det gjør at det er mye sikrere. De kan jo også oppbevare, la oss si at de kjøper bitcoin fra en av disse her, Coinbase-kraken, eller norske. Ikke bitmynt. Sturle han oppbevarer ikke bitcoin. Så kan de også oppbevare på vekslingstjenester, omtrent som da i nettbank. Da gjelder jo det der. Not your keys, not your coins. Litt å huske, viktig å huske. Det har vært mange innbrott i slike vekslingstjenester. Tapt store summer, og de som da taper, det er jo selvsagt kundene. Så det er stor risiko med å oppbevare på vekslingstjeneste. Så, la oss si at de har investert i bitcoin. De har det på en eller annen plass. Og de har gjerne kjøpt og selgt flere omganger. Og så kommer spørsmålet fra eller de skal levere skattemelding. Leverer de skattemelding? Gjør de vel da? Men de får jo da, nei, men de får jo nå en ferdig utfølg, sant? Og hvis ikke de gjør noe, så er det den som blir gjeldende. De trenger egentlig ikke gjøre noen ting. Motsetning til før, da måtte de følge ut for hånd da, og senere følge ut på nettet. Men nå vet skatteetaten nesten alt om oss. Det de ikke vet er blant annet om vi eier kryptovaluta. Så hvis vi gjør det, så må vi inn og korrigere skattemeldingen, den ferdigutfylte, legge til to poster. Gevinst, tap, vi må da rekne ut selv, og formue, 31.12. Det siste er jo enkelt. Det er vekslingskursen på de kryptovalutaene vi eier, ganger med beholdningen. Gevinst eller tap er litt mer komplisert. Nå skal vi se litt på. Her er et bilde fra et slikt program som kan brukes til å rekne ut den type. Alt etter om de har de få transaksjoner, så kan de jo rekne ut dette enten i hodet eller ved hjelp av Excel eller liknande. Men hvis de har mange transaksjoner, så blir det fort man skal holde styr på. Da må du nesten ha et slikt program. Her er det ulike måter å tenk ikke at vi skal rekne på et eksempel, men de kjøper og selger bitcoin i flere omganger. Og spørsmålet er da, hvordan rekner du ut gevinst? Når du selger bitcoin, selger du da de første du har kjøpt, eller selger du noe du har kjøpt senere? Det har voldsomt stor betydning for skatten, fordi kursen forandrer seg hele tiden. Så det prinsippet du bruker har mye å si.
Det vanligaste er det som heter first in, first out. Altså det du kjøpte først, det selger du også først ut av det. Det omvendte er jo at det du kjøpte sist, selger du først. Og så kan du også ta og selge først det du betalte mest for. Gevinsten er jo den prisen du fikk når du selgte, minus prisen du betalte når du kjøpte. Og gitt at det da er positivt, så blir det en gevinst. Er det negativt, så blir det et tap. Det her er de vanlige metoderne som du kan bruke. Og jeg vil si, det er kanskje de tre første som er mest aktuelle. Det har stor betydning for samlet skatt. Du kan si, hvis skattesatsen er den samme fra år til år, i et langt perspektiv, så har det på en måte ikke noe stor betydning hva slags metode du bruker her. Fordi til slutt så betaler du omtrent den samme skatten, uansett. Det er bare at det er periodiseringen som blir ulik her. Du kan betale mye skatt tidlig, eller du kan utsette til senere, men samlet gevinst tap blir jo uansett det samme. Det er bare at du kan velge å utsette skatten. Viktig her, skatteetaten i Norge krever ikke en spesiell modell. For du kan selv velge den som er mest gunstig for deg. Hvis skattesatsen hadde vært den samme, så var det bare snakk om periodisering. Samlet gevinst eller samlet tap ville bli det samme over en lang periode, men du kunne velge å betale skatten tidlig eller sent. Summen ble den samme. Men i Norge så har skatt på kapitalinntekt vært redusert fra 27% i 2015 til 22% for årets for skatteåret 2019. Det er ganske mye. 5%. Så her vil det være voldsomt viktig at du utsetter skatten. Altså, du prøver da å bruke en modell som gir deg minst mulig gevinst. Fordi du, når du senere skal betale den gevinsten, han vil jo komme før eller senere, men når du senere skal betale den gevinsten, så er det en lengre skattesats. Så her er det rett og slett en god del penger. Hvis du har en del kryptovaluta, så er det en god del penger å spare. Og det er det som du heter det, på i finansjargongen. Du kan plukke opp penger fra gata. Altså, dette er på en måte nesten gratis penger hvis du er litt lure her og finner den rette, beste metoden for deg. I og med at skatteetaten sier at du kan bruke hvilken modell du vil, så gjelder det å finne en som minimerer gevinsten på kort sikt, utsetter den til senere. Da skal vi rekne på skatt på en enkel bitcoin-investering. Glem den der, for her må vi registrere oss, eller så kommer vi jo å brukt den der, så jeg har tenkt skjermbilder, men vi har ikke tid, vi gidder ikke å registrere oss. Så rekna for hånd eller med Excel. Her, ja, jeg ser det her er feil i datoen, da, men la oss si at jeg kopier dette her og sier at jeg har fått en feil her. La oss skal vi se. Bare for at jeg skal være samme nei, samme dato her. For eksempel. Bruk de opplysningene der, og så finner de ut gitt de opplysningene vi nå har,
Ja, jeg sier at det er enda vi skal rekne ut etter to da. Først inn, først ut skal vi rekne ut, og så skal vi også rekne ut etter den først, nei, sist inn, først ut. Altså den omvendte metoden. De to. Nå ropte jeg, ja, så tror jeg vi bare stryker punkter der. To metoder. Først inn, først ut. Se hvor skatten blir da. Og så rekner vi på sist inn, først ut. Dropper vi den andre. Sist inn, først ut er jo relativt enkel da. Gevinst på 97, 897, minus 92, 919. Eller forresten, han er ikke så enkel likevel. Det er den første da, først inn, først ut, den er enkel. Ja, der er jo bare differensen mot de to. Men det andre kjøpet vårt er jo bare 0,5 bitcoin. Så da må vi rekne litt mer. Den første inn, første ut, den gir vel en gevinst på 63.003, stemmer det? 007, selvsagt. 63.007. Så hvis vi bruker den metoden, så må vi betale, ja, vi rekner jo 22% skatt av den summen. Ja, eller du må da dele de to første innkjøpene på to for å finne gjennomsnittsprisen. Fordi når du skal bruke sist inn, først ut, og du ser en, ser du først den der, men det er jo bare 0,5. Og så må du selge 0,5 og den også. Du sitter de to. Så får du kostpris på den bitcoin du selger. Har de kommet frem til noen svar? Og da blir 13.000. Ja, så det er den
Først inn, først ut, gir en skatt på 13 000 klant. Og sist inn, først ut, gir en skatt til nesten det halva, eller litt mer enn det halva, kanskje. Så en cirka 6000 mindre. Ja. Då sparar vi på kort sikt sparar vi 6000 i skatt på att välja sist in, först ut. Hvis skatteprosenten helder sig på 22% framöver. Vi vet inte helt. Jeg vet ikke om skatteetaten har sagt noe om utviklingen. Men la oss si at han blir uforandret i mange år fremover, så er den eneste effekten av å bytte metode er jo at vi utsetter skatten vår. Vi må betale det samme i skatt, men da senere. Men hvis vi hadde reknet ut, hvis dette var i 2017 da, så var det 24% skatt. Då vill det ha lönt sig och bruka den sist in, först ut. För det när du senare gevinsten vart till slut den samma, men skatten vill bli mindre när du utsätter. Det är ju då de pengarna på gatan du kan plocka upp. Da du da tjener er jo da den endringen i skatteprosent. Men summen du skal skatte av er jo, blir den samme over perioden. Ok, det var jo et enkelt eksempel. Problemet med bitcoin definert som formuesobjekt sett i skatte sammanhang är ju visst nu skulle tänka oss att vi brukte bitcoin som pengar köpte varor och tjänster så måste vi egentligen ha räknat ut gevinst tap av alla köp vi gjorde själv om det var brukte bitcoin till köpa kaffe halv liter småting. Det är ju egentligen det, men skatteetaten menar ju att det är det, och då måste du rätt och sätt ha betalt. Du måste räkna ut gevinst, tap och absolut alla transaktioner. Det är ju det är nästan helt omöjligt, hvis du tänker att det blir brukt mycket, så vill det nästan vara oöverkomligt att prova. Och tänker dig, hvis du nu börjar att bruka det här Lightning-nätverket, så då massvis av små betalningar fram och tillbaka. Det är nästan inte möjligt att tänka sig att den ska uppfylla skatteetaten sin krav. Alltså tänker jag att det kunde bli tusenvis av transaktioner och du skulle räkna gevinsttap och hver ena stein. Jag känner inte att det går an, för jag tror de må tvinga sig fram en förändring här. Att enten att då bitcoin blir definierat som pengar efter kvart. För då släpper du, då blir du räknat på en annan måte. Du räknar inte gevinsttap. Alltså när de växlar med till euro sånt på ferietur eller annan plats, växlar tillbaka till norsk krona, så betalar inte de, och allt de köper då euro
De betaler jo ikke gevinst, de regner ikke jo gevinst av kjøsager, ikke med det. Og jeg tenker at det må, hvis bitcoin begynner å bli brukt på samme måte, blir brukt som penger, så kan ikke vi fortsette å, med den typen skattlegging. Så tenker jeg at det må inn i en forandring. Ok, svaret her er jo at sist inn, først ut er gunstigast på kort sikt. Gir minst skatt i øyeblikket. Så spørsmål om, nå har vi jo stort sett sett på bitcoin, brukt bitcoin-blockchain og brukt til å overføre verdier. Enten vi nå kaller det formuesobjekt, investeringsobjekt, penger, uansett. Det har jo med økonomi og finans å gjøre. Men blockchain kan brukes til andre ting. Bitcoin-blockchain kan også brukes til andre ting, selv om i øyeblikket er ikke den voldsomt anvendelig til det, men den blir fortsatt brukt til andre ting. Og vi skal se på hva disse andre tingene er. Eksempel er, kanskje dette er det beste eksempelet på bruk så langt da, vitnemål på blokkida. Tenker dere hva vitnemålet de får til verden, som har den. Det kunne det være lagret på blokkida. Vi skal se hvordan det kan gjøres, og ikke minst da, hva vil være fordelen med det. Det er en del andre eksempler også, som vi tar litt lettere på. Igjen, det er jo bevis av eierskap uten at du trenger et mølleledd. Enten det nå er eierskap til penger, eller informasjon. Programmeringsspråket i bitcoin heter script. Sier vel som primitivt, det er jo egentlig primitivt. Det er ikke Turing komplett. Altså, du kan ikke skrive all slags program med det. Og det er med vilje. Det har ingen løkke. Vet du, har jeg vært borte i programmering? Aldri hatt programmering. Det er noe som heter løkke i programmering. Ja, vi skal ikke gjøre alt mye inn i det. For eksempel, for et eller annet, do. Så lenge en variabel er innenfor et område, så skal du gjøre en eller annen ting om at det er helt til intelligere går over et eller annet sier. If, then, else, du har slike ting. Ja, dette er løkke. Så er helt vanlig i programmeringsspråk. De aller fleste programmeringsspråk har slike ting. Bitcoin har ikke de typiske løkken. Fordi i slike løkker så kan det oppstå feil som gjør at systemet blir hengende og du mister helt kontrollen. Så bitcoin-programmeringsspråket er superenkelt. Det er en spesiell kommando i det programmeringsspråket som leter deg legge inn tekst om du vil. Voldsomt kort. Voldsom kort tekst, eller et felt som er ganske avgrenset, men da du kan putte egentlig hva som helst inn. Stort sett er det da bare hash-verdier som blir lagret der. For det er så liten plass. Og der kan du lagre hva som helst, og ting som vi helst ikke skulle ha hatt der. Lenke til tvilsomme, for ikke å si forferdelige ting på nettet. Du kan lagre alt. Du kan lagre lenke på en måte til alt mulig. Og da kan de selv tenke at alt mulig kan være mange ting. Jeg hørte på, jeg var på et
et seminar ja, i Loen nå før helgi, eller i helgi, og da var det to politifolk fra politidistrikt Vest som snakket om arbeid med dark room. Har du hørt om dark room? Det en operasjon som politi Vest, eller hva det nå heter, hadde for, og da de rullet opp i stor like barneporno-mishandling, altså misbruk av unger, der de, ja, ved hjelp av celler, ved hjelp av nettbaserte verktøy. Ja. De var så vidt inne på, da, hadde ikke noe med kryptovaluta å gjøre da de rullet opp der da. Det var andre ting, men de politifolkene var så vidt inne på bitcoin da, og nevnte, for det var snakk om, hva gjør du hvis du plutselig finner ulovlige ting på PC-en din, eller på Mac-en din? Da må du på en måte bevise at det, hvis du ikke har gjort det selv, sant? Du kan jo være uheldig og at du ikke aner at ting blir lagret. Hva gjør du da, hvis det straffbare ting på PC-en din. Poenget der var at du må vite litt om, du må kunne en del IT, og du må vite en del for å kunne på en måte bevise at det ikke var du som gjorde det. Så tok jeg et eksempel med Bitcoin-blokkjea. Hvis du kjører en full node, så har du jo hele blokkjea lagret på PC-en, i hvert fall i det øyeblikket du laster den i. Der kan det være lenketid. Ting. Det kan jo også være lenke til straffbare ting, enten det nå er lenke til kjøp og salg av lovlige ting, eller hva som helst da. Du vet jo ikke dette når du laster ned blokkjea. Har du da straffbart materiale på PC-en din, eller Mac-en din? Jeg vet ikke helt hva slags lovverk er i Norge, men i enkelte land så kan det jo være rett og slett ulovlig å ha lagra lenke til ulovlige ting. Jeg litt usikker på Norge da, men det jo et eksempel på at du har jo ingen mulighet til å sjekke det her når du laster ned blokkjea. De fleste har jo ingen mulighet til det. Og ikke kan du ta det vekk heller, sant? Enten så må du laste ned blokkjea, eller så får du la det være. Spørsmålet, er dette lovlig? Jeg har ikke sett at noen har stilt spørsmål om det er lovlig i Norge da, men det var jo bare et interessant case på en måte. Vi bruker den OP-return til å lagre andre ting enn bitcoin. Så, nett viser da dette her med vittnemål, eller sertifikat, vittnemål på blokkjea. Måten det blir gjort på, du lager en hash-verdi av vittnemålet. Vittnemålet dere får er vel da i PDF-fil, vil jeg tro. Laga en hash-verdi og da vittnemålet, altså høgskolen gjør det da, så må også høgskolen vise at det er høgskolen på Vestlandet, at det ikke er de selv som har lastet opp vittnemålet. Det kan de jo også gjøre. Men høgskolen må da også signere dette her med sitt eget sertifikat for å bevise at det er høgskolen som har lagt vittnemålet på blokkjea. Og så blir det lagret på for eksempel Bitcoin-blokkjea. Jeg skal vise et eksempel på mitt eget vittnemål fra et introduksjonskurs jeg tok på Universitetet i Nicosia, der jeg også senere tok en master i kryptovaluta. Dette var det første kurset, så var det et gratis introduksjonskurs. Og vittnemålet fra dette kurset, det ble lagret på blokkjea, bitcoin-blokkjea. Sammen med det dokumentet her, her skriver universitetet litt om prosessen. Hvordan de som skal vurdere vittnemålet, hvordan de kan forsikre seg om at det er ekte, og at det er universitetet i Nicosia som har lagret dette. Blokkjea. De lager ikke ett og ett vittnemål, de lager vittnemål fra alle studentene på da kurset. For eksempel så kunne vi gjort det samme med
vittnemålet fra dette kurset. Hadde jo artig om vi kunne gjort det. Alle de som nå tar eksamen, kunne vi da ha lagret på samme måte som her. En og en linje her er hash-verdien av dette vittnemålet. Den som jeg har i gult her, er min egen. Dette er hash-verdien av det dokumentet der. Dette ligger lagret på blokkida. Skal jeg se. Skal vi vise hvordan dette fungerer da. Når noen skal sjekke da. Altså, la oss si at de søker på en jobb. La oss si at vitnemålet ikke ligger på blokket, ja, liksom dette. Da de gjør da, at de sender vitnemålet til arbeidsgiver i PDF-format, så legger de eventuelt med en kort instruksjon, slik som her. Litt, kanskje litt enklere enn dette, men de, slik kan du sjekke at vitnemålet jeg har sendt er ekte. Instruksjon til mottakeren. Det må gjøres litt enklere enn dette, men prinsippet da. Og det mottakeren og vitnemålet må gjøre er egentlig sammenligne hash-verdien av det vitnemålet du har sendt med hash-verdien som ligger på blokkida. Det er på en måte den måten det blir gjort på. Hvis de to stemmer overens, så har ikke du gjort forandringer på det vitnemålet som høgskolen lastet opp i sin tid. Ja. Da. Da skal jeg ta... Nå vet vi, her er hash-verdien av det vitnemålet Universitetet i Nicosia lastet opp i 2016. I gult er vitnemålet mitt. Nå skal jeg skal vi se, jeg skal laste opp vitnemålet som jeg har kopier. Se om jeg får samme. Jeg bør jo da få samme verdi for å sjekke at det er ekte. Bruker jeg en hash-kalkulator. Jeg har jo vært borte i det også. Laster jeg opp vitnemålet mitt. Det her. PDF-fil som heter Certificate of Accomplishment. Altså et eller annet nummer. Da er den lastet opp. Så. Så får jeg en hash-verdi her. Så jeg da må sammenligne med den som ligger på blokkskjeden. Og dette var den jeg fikk med når jeg kjørte vitnemålet mitt gjennom den hash-kalkulatoren. La oss si, dette var det vitnemålet jeg sendte til arbeidsgiver, eller eksempelvis. Arbeidsgiver må da sammenligne det der med så då ligger på ja, så hinner den att då. Nej.
Hade jag inte mer än då. Då blir det lite vanskelig, men då kommer jeg se, jeg tenker jeg skulle få kløpt ut og lagt det under hverandre, for da ville du mye enklere sett at det var samme hash-verdi. Men nå, hvis du nå sammenligner den hash-verdien som er til høyre der, med den som er uthevet gult her, ta bare de første tegnene, 96, 3 i 3, ja, vi ser at det er det samme 96, 3 i 3, og den slutter på det samme, Achan 1, Achan, Achan 2, ja, Achan, Achan 2. Altså, vi kan kjapt se at det her er sannsynligvis samsvar, men hvis jeg hadde fått kløpt ut den der og lagt den under der, så lytter du se at det stemmer helt overens. Dette vil jo da arbeidsgiver ha gjort, eller mottakeren av vittnemålet, og kunne slå fast at vittnemålet som jeg eller de sendte stemte med det som ligger på blokkida. Dette er en måte, og dette er en helt reell måte å bruke blokkida, bitcoin eller andre blokkida på. Det er laget enklere løsninger for akkurat dette her. MIT har noe som de kaller BlockCert, det er akkurat det samme. Det er et system for å lagre vittnemål på blokkida. Det er litt gjort mer fancy og enklere, og de lager en app som gjør at da gjør alle disse trinnene som sammenligner vittnemålet som er tilsendt med det avtrykket som ligger på blokkida. Dette vil ganske sikkert komme. Det tar litt tid, men det vil komme. Hva er fordelen med dette da? Ja, for en av fordelene er at det er kanskje den største fordelen her. Sikkerhet mot forfalskning. Fordi forfalskning og vitnemål er ganske omfattende. Det er et stort problem. Ikke bare vitnemål, men alle typer godkjenninger, sertifikat, lisenser. Det er jo et enormt marked slik sett. Sikkerhet mot forfalskning, altså i hvert fall mye større sikkerhet. Det andre er at du slipper disse her sentrale kontrollorganene. Når det gjelder vitnemål her til lands, så har vi noe som heter vitnemålsdatabasen. Kjenner de kanskje. Det er en egen organisasjon. Her jobber en god del folk. Og der er alle vitnemål fra høgskole og universitet, altså høyere utdanning. Alle er samlet i en database der. Og arbeidsgivere kan da be om å få innsyn og få sjekke at vitnemålet er korrekte. Med denne metoden kan vi sette et strik over den. Vi kan legge ned den tjenesten på en gang. Hvis alle høgskoler og universitet i landet begynte å ta i bruk denne metoden, har ikke bruk for noe sentralt ledd da. Da overleter vi vittnemålet til dere selv. De sender det til mottaker. Mottaker kan enkelt sjekke at dette er ekte. Ikke gjort noen forandring. Ser det hvis de får et system som er voldsomt enkelt å bruke. Og det finnes, og det kommer flere. Dette er kanskje det beste eksempelet på å bruke blockchain-teknologi utenfor økonomisk, altså økonomi, finans. Det er mange andre piloter og forsøk. Svenskene har kommet langt når det gjelder eiendomshandel, kjøp og salg av selge altså hus, leiligheter, fast eiendom. De bruker blokkjeder til deler av prosessen. Sporing av varer og tjenester, stort område, massevis av prosjekt og forsøk med blokkjedeteknologi. Garanterer ektheten og ivare tjenester. Tenk deg norsk laks, oppdrettslaks. Hvordan skal du garantere at den laksen som du ser i Kina eller en eller annen plass faktisk kommer fra Norge? Du kan gjøre det med å dokumentere med blockchain-teknologi. Spore hele veien. Vise hvor leddene har vært innom.
Mange muligheter her. Så er det også mange utfordringer, det må sies. Det var dagens økt, og dette er jo da det siste forelesningen der vi går gjennom nye ting. Neste gang blir forberedelse til eksamen. Jeg har alltid laget eksamensoppgaven. Levert inn. Jeg vet jo hva vi skal svare på. Men vi skal ta, men da, vi skal bruke neste og siste dobbeltime til forberedelse. Repetisjon. Ting som de lurer på. Jeg kommer til å ta opp noen ting som jeg tror er viktig. Jeg vet jo litt bedre enn dere hva som er viktig, men ikke overtolk det da. Men, ja. Om jeg driver nå og ser på det, og så skal jeg se hvordan jeg skal svare hver enkelt, men jeg må finne en måte å gjøre det på, så ikke jeg ikke blir alt for mye, men skal få individuelle svar. Det skal jeg få.